Kom. Ok, vi er nå på vei til å gå inn. Reglene er at vi ikke har lov til å forlate dette bygget her. Før i morgen klokka 10. Før i morgen klokka 10. Så det skal vi. Ok, da skal vi inn. Ok, så vi tror vi har funnet spottet vårt. Det vil dere sitte her. For at vi forklarer ordentlig for dere hva som er greia. Vi befinner oss på Lier mentalsykehus fordi det skal legges ned om en måneds tid. Nei, revet rives om en måneds tid. Så her er jeg sammen med Mr. Mønnekutta. Halla. Og som du har lest på Twitteren, vi skal være her hele f***ing natta. I mindre vi blir tatt av politiet eller blir kastet litt da. Men jeg gruer meg noe jævlig. Ok, jævlig mye har skjedd siden siste gang jeg tok opp kamera. Jeg førte Line ut, hun er ikke her lenger. Og nå er jeg på vei opp igjen, så sa hun politibilen, kjører rett ned for her vi er. Men jeg kan ta og skulle se et screenshot over den samtalen til meg og Mon ser ut i hvert fall. Så jeg synes jeg freaket driver meg ut, for jeg hadde ikke kommet opp den der, for jeg hadde ført Line ned. Og de var oppe i huset fortsatt. Jeg ble dritere frem. Men nå, i hvert fall, møtte meg masse andre folk som driver og skremmer oss sånn. Nå skal jeg i hvert fall spise mat. Hvor tidlig? Hva er klokka? 21.07. Vi har vært der 1,5 timer. Klokken er nå 21.07. Vi skal være her i 12 timer. 14 timer skal vi være. 14 timer? Det er lenge igjen. Hvorfor skal vi ikke? Det er alltid ikke. Det er veldig slutt. Det er veldig slutt. Yes. Det er folk her. Det er folk. Hallo. Hallo.
Hallo! Hallo! Står det? Vi prøver å sove her. Nå liker vi den. Håper det er kul. Cracking up the cold one with the boys. Velkommen til... Ja, vi har en overnight challenge! Å, bror, hva er det? Det er sant. Hallo. Så bra. Velkommen til leiligheten vår. Jeg tror ikke vi ser den. Hæ? Jeg tror ikke vi ser den. Hallo. Vi har besøk. Det var hyggelig at dere kom. Vi har kaker. Det var kjent. Lukter jeg til dere da? Takk. Klokken er 23.11. Jeg prøver å se mens jeg klarer å se. Vent da. 23.10 nå, ja. Og det er blitt mørkt det. Det er som dere sa, det har kommet masse folk hit. Heldigvis har vi ikke møtt mot politiet eller sånt enda. Så vi trenger for stress med det. Men vi chiller. Vi spiser mat, drikker Red Bull. Nyte livet her. Gutta, få se. La bra vinn se. Hæ? La bra vinn se. Men nå har jeg tatt et bilde. Hva sier jeg? Vent da, få se. Er det noen som faktisk er... Er det noen som gleder deg som lyser? Ja. Hva faen er det? Nå, folkens. Er klokka 0, 0, 0. Vi har vært her i litt over 4 timer. Ja, faen. Å, fy faen. Men vi er nødt til å være drittsikker og ende dagens vlogg her, for vi må starte selvfølgelig vloggen igjen i morgen. Nå er det midnatt, det er en ny dag. Så om du har lyst til å se videre hva som... Hva tror du har gjort med? Faen. Hvis du har lyst til å se hva som skjer videre her på Lymington sykehus, følg med på dagens vlogg på vloggen i morgen. Å, shit, hva faen? Hei! Unnskyld. Vi skal gå nå. Ok, vi må pakke.